President, jeg har forstått på flere rødgrønne talere, senest representanten Kolberg, at det de rødgrønne og særlig Arbeiderpartiet som har enerett og monopol på å mene noe om velferdssamfunnet og den norske modellen. Jeg tillater meg likevel noen betraktninger rundt det som vil skje om en 10-15 år, når statens inntekter ikke lenger er større enn dens utgifter. Og da mener Høyre at det noen områder vi bør se på. Først og fremst de verdiene, som aldri forsvinner her i landet, nemlig humankapitalen. Og det betyr at norsk skole og utdannelse må styrkes, og at basiskunnskapene hos elevene må vektlegges, og at kompetansen hos lærerne må bli bedre. Bedre kunnskaper, økt vektlegging på forskning og utvikling vil legge grunnlaget for det vi skal leve av i fremtiden. Men så, må vi også ha et næringsliv som fungerer, og som skal være basis for den verdiskapingen velferdssamfunnet skal skapes av. Og da må det legges bedre til rette for forholdene for særlig små og mellomstore bedrifter. Småbedrifter i dette landet vil alltid være det store flertallet. 95% av de som er i privat sektor jobber i den typen bedrifter. Og da det først og fremst forenklinger som viktig. Det hjelper ikke med undervisning i gründerskap hvis ikke den ideelle verden utenfor innrettet på å få dette til å fungere, og slik det i praksis ikke i dag. Jeg snakker ikke om støttetiltak, jeg snakker om forenklinger i aksjelov, i forhold til revisjonsplikt, i regnskapslov, og ikke minst i reduksjoner i skjemavelde, hvor det nå på tide å sette seg modige mål, slik som man har gjort i våre naboland, Sverige og Danmark. Og så må skattesystemet inspirere til etableringer, og da tenker jeg selvsagt først og fremst på formueskatten, som pålegger bedriftene skatt før de tjener penger, og når de ikke tjener penger. Dernest så det ikke bare å øke verdiskapingen og inntektene for å sikre velferdssamfunnet. Vi må også bruke de inntektene vi har på en rasjonell måte. Det finnes en rekke undersøkelser og sammenligninger med andre land som viser at vi fremst, i hvert fall langt fremme når det gjelder offentlig forbruk, mens våre resultater ikke mer enn middels, særlig når vi tenker på skole og helsevesen. Og svaret på dette en mer effektiv offentlig sektor. Mer rasjonelle løsninger, mer målrettet bruk av skattebetalernes penger. Høyre vil legge til rette for mer konkurranse om tjenesteytingen i offentlig sektor. Vi tror det gir både rasjonell utnyttelse av ressursene, vi tror det gir kvalitet i tilbudene, og vi tror ikke minst at et bedre og utvidet samarbeid mellom det offentlige og private, innenfor kanskje særlig helse og samferdsel, gir en økonomisk optimalisering av ressursene, det gir mangfold, det gir valgmuligheter. Og da det deprimerende å høre statsministeren nærmest avfeie dette i dag med markedstenkning. Så må vi også ta vare på de menneskelige ressursene nasjonen har. Vi har en lav arbeidsledighet, men vi har nesten 700 000 mennesker som utstøtt av arbeidslivet og ikke deltar. Statsministerens ene linje om det var mer inkludering, ikke noe mer konkret. Og det verste at det en stadig tilgang av ungdom til dette tallet. Dette problemet, for det en arbeidskraft som vi trenger, dette sammen med et stadig økende offentlig kostnadsnivå, noe av det som virkelig truer velferdsstaten. Og det langs disse linjene vi vil bygge vår politikk for å trygge velferdssamfunnet fremover. Og da det underlig å høre Arbeiderpartiets parlamentariske leder i dag holde sitt innlegg uten å snakke om utdanning og forskning, uten å snakke om næringslivets vilkår i fremtiden, uten i det hele tatt å nevne de 700 000 som utenfor arbeidslivet, uten å nevne det behovet vi har for rasjonalisering og effektivisering i offentlig sektor. I stedet brukte hun, og det også andre talere brukt, tiden til å skremme med Høyre og eventuelt fremtidige samarbeidspartnere. Det som skremmende, om ikke man vil gjøre noe med
de områdene som jeg nå har vært inne på.